Nå er det velkomne til Vig Gartneri. Vig Gartneri, vi er jo det største tomatgartneriet i Norge. Vi har faktisk alt 25 mål med bare tomater. Skikkelig gode tomater og av alle varianter. Vi begynner med små, små frø. Og ifra vi setter frøet til det vi skal plante den ut, så går det ca. 40 dager. I Vig Gartneri bruker vi humle til bestøving av blomsterklasen. De norske forbrukerne etterspør gode, smakfulle tomater. Dette har Vig Gartneri gjort noe med. Og i dag så produserer Vig Gartneri faktisk alt 15 ulike sorter tomater. Cherrytomaten, så har vi perletomaten, liten plommetomat, her med gule tomater, kumato. Denne er ypperlig for salaten. Piccolo, verdens beste tomat. Fantastisk tomat, som ble kåret til verdensmester på Wageningen universitetet i Holland. Her i pakkeriet til Vig Gartneri, her ble det pakket tomater hver eneste dag gjennom hele året. Slik at du som forbruker kan få et best mulig produkt til enhver tid.